Halla folkens, Simen eller Pondern her, og i dag så jeg tilbake igjen med en ny NHL 14 video. Den gangen her så jeg tenkt å spille Hockey Ultimate Team, som det heter, på NHL. De som har spilt en del FIFA vet nok hva Ultimate Team det er akkurat det samme på NHL som på FIFA. Jeg vil bare først og fremst si at jeg vet ikke hvordan tilbakemeldingen på det her blir. Jeg vet ikke hvor populært NHL på kanalen min. Men jeg kommer uansett til å legge det ut, fordi jeg legger ut det jeg spiller om dagen. Og nå går det i NHL og GTA, fordi jeg venter veldig spent på de nye konsolene og sånn. Nå jo de rett rundt hjørnet. Men uansett så vil jeg bare si at de som følger med på NHL på kanalen, vær så snill, legg inn en like. Det den letteste måten for meg å se oversikten på. Hvis alle nå som ser på den videoen her og liker NHL på kanalen, legger inn en like på YouTube eller på Facebook-status da, hvis dere har det, så hadde jeg satt pris på det, for da vet jeg hvor mange som faktisk følger med på NHL 14, og om det kanskje noe mer jeg kan legge ut, for det i hvert fall et dritfett spill for meg som så hardcore ishockey-fan. Men uansett, vi kan først ta en titt på teamet mitt før jeg skal spille en match. Jeg vet forresten at det langvarig å se på NHL, men det utrolig morsomt å spille. Og jeg skal prøve å holde det underholdende. Disse matchene varer lenge, jeg vet det. Men først og fremst har vi titt på teamet og de spillere jeg fornøyd med. Nå har jeg akkurat klart å få bygd opp et ganske greit team. Du må tape en del matcher og sånn først før du får et bra team dessverre. Men her kan vi jo se på den aller første spilleren som kommer opp. Det da første rekka, det Scott Hartnell fra Philadelphia Flyers. En god spiller med gode stats, som vi kan se på siden her. Jeg veldig fornøyd med han. Jeg har bare spilt ett game, men det gamet så presterte han bra. Så jeg fornøyd med han. Nå kan vi gå over til noen pingviner. Paul Martin spiller da på Penguins, Pittsburgh Penguins, som da favorittlaget mitt i NHL. Har også gode stats. En bra defender, spør du meg. Jeg synes han defender bra. Så også veldig fornøyd med han. Nisken, også en god defender. Flink til å treffe hits. Så fornøyd med han også. Hvem andre vi har her? Vi har Jonas Hiller fra Anaheim Ducks, en grei keeper. Jeg har litt mer lyst på Flurry egentlig, i mål. Synes Flurry en bedre keeper. Nå jo det favorittkeeperen min i hele NHL, så det kanskje ikke så rart. Men Hiller har gjort en grei jobb hittil. 84 overall der altså. Keeper jo veldig viktig i NHL. Her har vi da, jeg tror dette her den beste spilleren på laget mitt, når det kommer til stats. Det Derek Roy fra St. Louis Blues. God spiller, han har vel skårt mest mål for meg, tror jeg. Og spiller da første rekka. Rekka, faktisk, første rekka. Vi ser han har en del på hands, han har faktisk 90 på hands, og nærmere 90 på skating også. Så en stjernespiller som har hjulpet meg mye. Ja, ellers det ikke noe mer å se på den rekka der. Her har vi også noen spillere jeg fornøyd med. Det der navnet der sliter jeg veldig med å uttale, men det Paul Stastny. Paul Stastny. Jeg sliter med å uttale det. Jeg tror, altså han har jeg akkurat kjøpt nå, så ikke noe, hva skal jeg si, god med han. Jeg har bare brukt han i en match også. Så nå går jeg egentlig bare fort forbi. Det egentlig første rekka som hovedpoenget mitt her. Så nå går jeg egentlig bare fort gjennom de folka her. Se på dem, de som har peiling på NHL, og bedømt selv hva dere syns. Jeg i hvert fall veldig fornøyd med ultimate teamen min på NHL nå. Og det var det jeg ville si. Forresten en 5-stjerneslag, så det jeg også fornøyd med. Dere kan se at jeg har vunnet 12 matcher og tapt 14. Dessverre må du tape en del matcher til å begynne med for å klare å få bedre spillere. Sånn det bare. Du begynner med veldig dårlige spillere. Men vi kan prøve et game. Og vi ser hvordan det går da. Jeg i Division 8, og ja, det fungerer da som på FIFA. Så vi prøver et game og ser hvordan det går. Det eneste jeg synes litt kjedelig her, som jeg vet bedre på FIFA, det at her så
så ser du ikke spillere til motstanderne laget ditt. På FIFA så får du opp en sånn loading screen der man ser spillere til motstanderlaget. Her går vi bare rett inn I matchen nå. Advance. Og så får vi opp den loading screen der. Nå hadde jeg heller satt mer pris på om jeg kunne fått sett motstanderspillere mine. Eller laget da til motstanderen. Men det får jeg altså ikke gjort før matchen starter. Og det litt sånn kjipt, for da må jeg drive og følge litt med på. Ja, har han noen kule spillere og sånne ting. Men uansett så er det jo fett at jeg har Ultimate Team da. Det tror jeg faktisk kom helt nytt I 2013. Så de har ikke hatt Ultimate Team på NHL så lenge. Jeg vet ikke hvor lenge de har hatt det på FIFA, jeg, men i hvert fall, mens de fleste nå spiller FIFA 14... Så det NHL 14 går I for meg. For jeg mye større fan av ishockey. Nå får vi se da, hva vi får til her. Jeg tror en periode varer I 5 minutter, sånn. Men det jo alltid avbrytelser og sånne ting. Ting blir jo dømt, og det blir icing og... Sånn, og da går tiden. Han har nisken, han nå I hvert fall. Han har skjønt at det en god spiller. Paul Martin, ja, det var veldig dårlig av meg. Jeg tror ikke jeg har hatt pøkken I det hele tatt, så han fikk takken. Skal vi se om jeg får takken der, nisken. Til Roy. Skal jeg prøve å spille meg oppover alene med Roy her, da? Nei, det ble offside. Kan ikke si, jeg så noen som stod ved linja der, men det var det sikkert noen som stod der. Jeg fikk ikke med meg det. Det her også jævlig kjedelig. Det så mye å vente på I NHL, og hvis motstanderen ikke trykker, sånn tror jeg det I FIFA, så kan du sitte og se på sånne ting I evigheter, for begge må trykke for å få det bort. Her nå, vet du, har vi en mulighet. Nei! Neida. Det dette her. Sånn, der keeperen veldig viktig, altså. Det ofte... Du kommer I situasjoner der du eller der motstanderen alene mot keeper, og da det bare keeperen å stole på. I hvert fall sånn jeg spiller. Jeg har aldri vært noen god NHL-spiller, så jeg sliter egentlig mye I forsvar. Jeg synes jeg mye bedre offensivt enn I forsvar, og derfor så avhenger mye av en god keeper for min del. Nå da. Jeg synes jeg klarte å spille meg gjennom bra der, jeg. Men det som den største forskjellen da, fra ishockey til fotball, jo rett og slett farta I spillet. Du kommer jo altså over bana mye fortere her enn du gjør I en fotballkamp. Derfor så liker jeg ishockey bedre. Det går litt raskere, og jeg også veldig glad I det der med at det mye slossing og sånn. Mye knuffing, og det gir en ekstra ditt I spillet, det altså. Gjør det mer underholdende for min del. Så, hei, jeg har vært interessert I ishockey snart 3 år nå vel, og dette regner jeg med dere vet. Jeg har jo en Storhamar Dragons-tatuering også. Og angående Storhamar Dragons, så i den første NHL 14-videoen min, så sa jeg vel at de hadde 5 seire på rad. Den seierstreka ble dessverre ødelagt av Lørenskog. Der skårte en mål. Jeg følger ikke helt med nå, skal jeg innrømme. Men all ære til han for det målet. Uansett, den seierstreka til Storhamar ble ødelagt av Lørenskog dessverre. Så nå de på scratch igjen. Men de har en seier nå. De vant mot Tønsberg. Men jeg ikke fornøyd med det altså. Den seieren de hadde mot Tønsberg, jeg skal være ærlig og si det, for det... De vant med 1 mål, og Storhamar Dragons ligger nå på toppen av tabellen, og Tønsberg et bunnlag, og da skal du ikke slite med å få en seier. Men jeg håper det bare var at de hadde en dårlig dag. Vi fikk uansett med oss poeng og fikk en seier, men hvis Storhamar fortsetter å spille sånn mot Rosenborg og Sparta og Vålerenga og sånn, så det ikke bra. Nå da, får vi få til et spill her. Dytte veldig altså, der hadde jeg faktisk god mulighet da. Ja,
Kom igjen. Kan jo snakke litt om NHL også. Jeg følger litt med på NHL selvfølgelig. Ser kamper på streamer, fordi at det går jo nesten ikke på noen TV-kanaler i Norge. Så hockey er vanskelig å se på noe annet enn streamer med dårlig kvalitet dessverre. Men jeg får nå sett NHL-matcher og følger da med på Pittsburgh Penguins. De har vunnet, i det jeg spiller inn det her, så skal de spille en match i natt, men de har vunnet 3 av 3 matcher. Og jeg regner med de vinner den matchen i natt også, for da skal de spille mot Florida. Den skal jeg også få sett. Colorado forresten har gjort det veldig overraskende bra i NHL. Og Thomas Hertl, som han heter, herlig spiller. 19 år gammel talent som spiller for Sharks. Overrasket meg sykt, ass. Det er rookie-talent, altså. Det er helt sjukt, faktisk. Nå husker jeg ikke hvem det var mot, men han hadde et jævlig fint mål. Faen, altså. Der skårte han igjen. Han hadde et jævlig fint mål mot et lag. Nå må jeg bare prøve å tenke. Var det Rangers, da? Jeg skal søke opp her nå ganske kjapt. Det går veldig dårlig med Rangers, samtidig som det går kjempebra med Penguins. Da er jeg fornøyd. Skal vi se her. Det står jo ikke hvem de spilte mot her. Hvor er det der? Liker ikke å fortelle det. Vent da, oi, nå følger ikke jeg med her i det hele tatt nå. Jeg tenkte bare at det burde dere søke opp, altså. Det er et fantastisk mål for de som er interessert i ishockey. Satt med et stort smil når jeg så det målet. Nok en gang ble det offside uten at jeg var klar over det. Så kommer det selvfølgelig opp reklame da på YouTube. Nå er jeg i slåsskamp nå. Det er Rangers, ja. De spilte mot Rangers, det var det jeg mente, skjønner du. De rundspilte Rangers, og det var egentlig bare takket være han Thomas Hertl. Det er fett. Nå må jeg prøve å ta meg sammen her. Vi går for en seier nå, folkens. Vi går for en seier. Vi må klare en seier her nå. Skal prøve å skjerpe meg skikkelig her og få til noe bra spill. Nå leder han med 2 mål, det er ikke bra. Med en gang jeg har muligheten foran mål, så klarer selvfølgelig keeperen også å vippe den over, så det blir ny face-off. Heldigvis i hans zone. Kom igjen. Dette her kan bli bra. Dette her kan bli fint. Og så er det slåssing igjen. Jeg fikk ikke, det er det som irriterer meg litt. Jeg får ikke vært med. Nei, så er det Hartnell. Faen også. Nei. Det som er greia er at når folk slåss i NHL, så får de 5 minutter personlig straff, som det heter. Det vil si at laget blir ikke hemmet av det i den forstand. Det er egentlig bare den spilleren som slåss som blir utvist i 5 minutter. Men det blir ikke spillere mindre på isen for det. Bare å vippe den over i dem sin zone, altså. Åh, så vipper han den tilbake, vet du. Blir sånn lilleper i midten her nå. Nå har de jo powerplay, og det... Det er ikke bra i hvert fall. Powerplay vil da si at jeg er en spiller mindre på isen på grunn av utvisning. Og det gjør ofte stor forskjell. Her vet du, nå blir det mål. Ja, det ble mål. Reduserer, herlig, herlig. Kom igjen. Hva skjer nå? Henger det seg, eller? Neida. Kom igjen. Keeperen, de gikk veldig langt ut der. Så tusen takk for det. Du ga meg det målet. Nei, det skal ikke skje.
De har jo fortsatt powerplay, vet du. Men ja, det tenkte jeg ikke på. Jeg skårte jo faen meg mens de hadde powerplay, ja. Det gjør jo målet litt kulere også. Så det fett. Skal jeg nok få inn en til, altså. Kom igjen, gutta. Åh. Blir så ivrig. Ah, den var stygg, synes jeg. Det var stygg takling. Ja, for å snakke om en nordmann da, som spiller i NHL, Zuccarello. Liker han ikke, spiller på Rangers. Men uansett, så er vel han... Ja, han er den eneste nordmann som spiller i NHL. Og... ja... Han gjør det ikke noe bra nå. Gjorde det greit i forrige sesongen, men han har ikke hatt noe god start altså, på den sesongen her. Jeg tror faktisk ikke Thoresen gjør det så veldig bra i Russland heller. Åh, faen altså, jeg skulle egentlig prøve å sentre. Men så velger han å heller skyte, og så står du der da, så blir offside Nisken Lobo. Vinner faceoffen nå. Her igjen 4 minutter av første periode her nå. De har dominert meg helt klart. De må ha mye mer skudd enn meg på mål. Og der ble de mål. Der tror jeg faktisk jeg har tapt kampen dessverre. Det er muligheter til å komme tilbake. Men som jeg sa, dårlig forsvar. Og når de er alene mot keeper, så er det lett å score, altså. Jeg må prøve å bli litt bedre i forsvar. Nå får jeg... Nei da. Han spiller mye bedre forsvar enn meg han her, for å si det sånn. Faen! Nei. Heldigvis så hadde jeg en der, ass. Dette her blir stygt. Dette blir mål, da. Blir mål. Nei, åh. Tusen takk, Hiller. Tusen takk, du er stjerne, ass. Du redder det laget her gang på gang. Men som sagt så har jeg veldig lyst til å ha Flurry på laget her. Kom igjen da, han andre gidder ikke å klikke, jeg har lyst til å se skudd på mål og sånn. Vi har hatt noen muligheter vi også, altså. Han har 14 skudd på mål og jeg har 9 skudd på mål, og det etter andre periode. Det har egentlig vært lite skudd på mål fra begge perspektiv, men... Jeg er nødt til å score i hvert fall 2 mål til nå på en periode, og det er ikke lett, spesielt ikke når han faktisk står ganske bra i forsvar. Men vi får prøve. Prøvde meg på en luring der. Åh. Der da, nå har vi mulighet. Fy faen altså. Keeperen hans redder en del ennå. Det er ikke bra for min del, altså. Oppover. Kom igjen. Spill oss fremover. Ikke gå offside nå. Herlig. Faen, altså. Føler vi presser greit nå. Der klarte jeg faktisk å stoppe et angrep på en fin måte også. Faen, altså. Nå, for meg nå, det som hadde vært midt i blinket for min del, er at han hadde dratt på seg en penalty nå. Det hadde passet meg ypperlig. Når han er en spiller mindre, så sliter han mye mer i forsvar. Nå har snart holdt perioden gått, og... Jeg kommer liksom ikke forbi, altså. Kommer ikke forbi forsvaret hans. Det er... dårlig kok. Han kommer forbi mitt. Farlig. Det hadde vært så kul opphenting det her, ass. Hvis jeg bare hadde fått det til. Kom igjen. Åh.
Det det som litt problem med det spillet her. Jeg prøver å gjøre det mest underholdende og spennende å høre på som mulig, men så fort jeg blir ivrig, så blir det bare kom igjen, og gjør ditten og datten. Blir så ivrig, vet du. Så man klarer liksom ikke å fokusere på. Nå begynner jeg å prøve å fokusere på å gjøre det underholdende å høre på igjen, og da mister jeg kontrollen på spillet. Oppover der. Åh, fin passning. Nei! Og han står for bra i forsvar, han her, ass. Skal han ha kreds for. Og der, vet du, drar du pucken bakover, så du får offside. Paul Martin Lobon. 6 minutter å score 2 mål på. Det her ser stygt ut. Skårer jeg 1 mål, så jeg nok nødt til å gå ut med keeper. Går jeg ut med keeper, så får jeg 1 spiller mer på isen, men målet åpent. Farlig situasjon det også, men hvis jeg bare klarer å holde kontroll på pucken da, så... Så kan vi score 1 mål og gjøre det til 3-3. Hvis jeg bare får inn en 2 nå. Kom igjen! Klin inn til Vante. Åh, den fin. Den klarer ikke å utnytte, Offside hvis jeg går over. Mjæl, ass! Han har så kontroll på meg, han bare leker med meg. Oppover, kom igjen. Der ja, nå! Senteret der, og inn! Nice! Oh, herlig! Oh. Nå det 1 minutt igjen eller noe sånt, så jeg nødt til å gå ut med keeper nå. Kom igjen! Gjør spill bra nå. Nei, det der skal ikke skje. Det så viktig at vi har pucken i hans zone nå. Hva? Ja! Ja! Åh, han dro på seg penalty. Jeg har 1 minutt med 1 spiller mer ut på isen her nå. Det her kan bli spennende, altså. Ja, klikk X da, Lobo. Det der var ikke noe å få penalty for, spør du meg, men det driter jeg. Jeg tar den penaltyen jeg får nå. Det der var billig, altså. Nei, han rundspiller han, vet du. Stjerna selv. Flink i NHL, det skal du ha. Skårer nesten på meg mens jeg har powerplay her også. Når det som viktigst for min del å få inn et mål. Ja. Det tapt der, altså. Jeg kjenner sorgen, jeg føler presset. Han for god. Han vet akkurat hva han driver med der. Endelig fikk jeg stoppet den jævla offensive jævelen. Kom igjen. Jeg blir så ivrig. Det dårlig tid igjen. Det nå eller aldri. Fy faen. Det der var close, altså. Det var close, altså. Fikk en 2 raske, bare bam. Fy faen. Helvete faen, ja. Gratulerer til han. Vil ærlig innrømme at jeg kriget bra der. Jeg gjorde det, synes jeg. Skal vi se. Jeg tror jeg fikk opp en del skudd på mål. Alt i alt så er jeg egentlig fornøyd med Ultimate Team-laget mitt, og ja. Se, jeg tok innpå med skudd på mål da, når det virkelig gjaldt. Jeg har mer skudd enn på mål. Det hadde jeg kanskje i stad også. Kanskje det var han som hadde 9 og 14 i stad. Nei, og jeg i 14 i stad. Han tok inn på meg. Ja. Samme faen kan det være. Jeg synes i hvert fall jeg presset bra der, og for moros skyld så synes jeg vi kan ta en titt på den der replayen der, ja, altså. Helt mot slutten her. Følg med her nå. Jeg vet at videoen blir jævlig lang, men uansett, bare følg med på det her. Det her synes jeg var fint, det, altså. Synes egentlig det fortjente å bli mål. Hva det jeg driver med nå, da? Se nå. Kommer her. Sentrer. Fin sentring der. Men keeperen for opps. Hadde jeg skjøtt det litt høyere der, bare litt høyere på pucken, så hadde det blitt mål. Redder den, jeg får rebound. Prøver å smekke den inn også.
dessverre for langt bak mål, så han bouncer og skyter fra blå. Og på keeper igjen. Keeper er bra, keeper redda. Dessverre ble det tapt der. Men tusen takk for at dere så på. Kommenter gjerne hvem som deres favorittspiller i NHL. Min selvfølgelig Crosby. Og kommenter hva som deres lag og sånne ting. Har dere Ultimate Team, så kan vi sikkert ta en match. Send meg en melding privat på YouTube, så skal vi få til det, vet du. Si hva dere synes om laget mitt også, altså. Gjerne gjør det. Men legg inn en like om dere setter pris på NHL 14, slik at jeg vet det. Simen eller Pondern her, vi tæles.